Velkommen til ny treningsøkt. I dag skal jeg presentere deg for en treningsøkt som sønnen min lagde da han 9 år gammel. Det en helt back to basic økt med veldig enkle øvelser, så alle kan få det til. Men du blir kjempesliten, så det super, super effektivt. Knallbra trening. Starter med hoppetau. Hvis du ikke har hoppetau, så bare kjør du uten. Det går fint det også. Det litt tyngre med hoppetau. Men det går superfint uten også. Høye knær. Her. Konsentrer deg om å prøve å få knærne så høyt som mulig. Og få holde ryggen ganske rett, og på å slippe skuldrene ned. Så det push-ups. Kjør på strake bein. Med litt avstand mellom armene. Pass på at du har god kontroll i mage og rygg. Og at du drar skulderbladene fra hverandre. Kikk på et punkt skrått foran deg. Gå ned til brystet, og opp igjen. Hvis du ny til det her, eller hvis du synes det blir veldig tungt, så setter du ned knærne, og så kjører du her i stedet. Hvis det blir for tungt, så setter du rumpa enda mer opp i været, og så kjører du her. Modifiser til du klarer å få det til. Det ikke så mye som skal til, og hvis det kjennes intenst for deg, så det det som har noe å si. Det innsatsen du kommer an på. Ikke på hvor trent du fra før. Knebøy. Her kan du godt kjøre med kroppsvekt. Jeg kjører med 2 vektskiver på 10 kilo. Pass på at du god rett i ryggen. Så kjører brystet ditt fram. Og at du setter deg ned sånn som du ville satt deg på en stol. Rumpa litt ut. Og så godt ned. Gjerne med rumpa under knehøyden. Og opp igjen. Hvis du helt ny, så må du som sagt kjøre gjerne uten vekt, og du trenger ikke å gå like langt ned heller. Like rett i ryggen, brystet fram, rumpa litt ut bak. Pass på at du har vekten på hælene dine. Og du går bare så langt ned du kjenner at ryggen fremdeles rett, og så opp igjen. Om du må gå hit, eller om du kan gå hit, eller om du må gå enda lenger ned, det kommer an på ryggen din. Siste øvelse. Starter med krabbeposisjon. Og nå skal du møte venstre arm og høyre fot. Og så bytte. Løft hoftene i det du løfter beina og armene. Høyt opp. Du jobber masse med balanse, og du jobber masse med rumpa. Og for så vidt også resten av kroppen. For mye på skuldrene og armene også her. Hvis du ny, sett rumpa i gulvet, og kjør her. Så sitter du rumpa imellom, så rumpa ned imellom, og så her også. Hvis det også blir for ille, så løft rumpa igjen litt fra gulvet, kjør én fot av gangen, og løft hoftene dine høyt opp i det du løfter foten. Trenger du den lille hvilen imellom, så sett rumpa di i, løft, sett rumpa i, og løft. Modifiser til det funker for deg. Denne treningsøkten har 2 deler. Dette var første delen. Den har 4 øvelser, og du skal gjøre alle øvelsene 3 ganger. Så sett intervalltimeren din på 12 runder, 50 sekunder og 10 sekunder med pause. Så kommer den andre delen etterpå. Da skal du stille intervalltimeren din på 4 minutter, sånn at den teller ned. Og du skal gjøre den kombinasjonen her så mange ganger du kan i løpet av de 4 minuttene. Det 2 walking push-ups, som betyr at du tar en push-up i det du tar et skritt til siden. Push-up. Push-up. Hopper inn, eller går inn mot armene dine. Reiser deg opp, og tar 2 knebøy uten vekt. Og så ned igjen. Push-up. Reis deg opp, 2 knebøy. Det var 2 repetisjoner. Make it. Do you believe?
Og så mange av den kombinasjonen. To walking push-ups og to squats eller kneber. Så mange av den kombinasjonen. Klar? I was lying. I was truly thinking of how I might quit waking up. He pointed out how selfish it would be to kill myself. So I keep waking. Så lykke til, og kom tilbake til meg, jeg vil gjerne høre hvordan det gikk.